Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og det her er innkjøpsvideo London dag 1. Vi skal innrømme at vi filmer den her ganske tidlig på torsdag, ja. Ja. Bare fordi at vi må ha lys med oss, fordi det hotellrommet her er veldig dårlig på lys. Så vi måtte ha litt av det naturlige lyset, men vi har fått shoppa litt i dag, og tror ikke vi kommer til å kanskje shoppe så veldig mye mer i dag. Nei. Hvis vi gjør det, så slenger vi det med i videoen i morgen. Så vi kan jo egentlig bare begynne. Det første jeg har kjøpt, eller Pia kjøpte til meg, er den boka her. Det er J.K. Rowling, Fantastic Beasts and Where to Find Them. Det her er manuset til den filmen som jeg var og så på kino for en ukes tid siden. I hvert fall den nye J.K. Rowling-filmen, og det her er da manuset, og jeg gleder meg, jeg begynte å lese den allerede, for jeg fikk sånn 5 minutter for meg selv. Så jeg har begynt å lese den, og veldig glad for at de har gitt ut den her i manusform. Jeg kjøpte meg også 2 bøker. Den første er Flawed av Cecilia Ahern. Hun er en av mine absolutt favorittforfattere. Det er hun som har skrevet P.S. I Love You, som også har blitt film. Nå har hun slengt seg med på Young Adult-kategorien, så jeg måtte bare ha den her. Og så fant jeg en bok som jeg frika egentlig litt utover, fordi at hvis dere husker tilbake til innkjøpsvideoene fra i fjor, og det, egentlig så viste vi den vel bare frem i vloggen, for jeg kjøpte den siste dagen, så kjøpte jeg meg en bok som jeg har snakket masse om etter det, for det var en bok som heter A Boy Called Christmas. Samme forfatteren har kommet ut med en ny julebok, og jeg har sagt i en video som jeg har filmet sammen med Kine, tror jeg det var, at jeg hadde lyst til å finne meg en julebok og lese i år også. Og hva passer bedre da enn en bok av samme forfatteren som har skrevet favoritt juleboka mi. Men det her er da The Girl Who Saved Christmas av Matt Haig. Så siden Pia og jeg er nye fans av Sherlock Holmes-serien, Sherlock heter han vel kanskje bare, ja. Så fant vi ut at vi ville til Baker Street, og vi ville finne 221B. Det gjorde vi. Vi fikk tatt bilde foran døra, og vi fikk tatt bilde av døra, og vegg i vegg med den leiligheten som han bor i, så lå det en sånn, det er en sånn Sherlock Holmes museum slash souvenirbutikk. Jeg og vi gikk inn der og tenkte vi hadde lyst på noe, vi hadde lyst til å kjøpe noe, men vi hadde lyst til å kjøpe noe som hadde et forhold til serien, ikke nødvendigvis Sherlock Holmes i seg selv, fordi at det er nødvendigvis ikke han vi er fan av, men serien. Vi fant de her. Det var 2 igjen, så det passet veldig fint, for jeg pleier jo 2. Det er sånne credit card holders, det er sånn liten sånn bokting med 2 lommer som du kan putte, sånn som bankkort, førekort, eller for eksempel sånn busskort og sånn. Vi skal ha det til å ha Oyster-karden vår i når vi er i London. Skal vi se, prøve å vise frem hvordan den ser ut. Det er da Sherlock på, og ja, det kostet 4 pund, og vi tenkte liksom, morsomt, vi trenger nå å ha Oyster-card i mens vi er her. Pluss at han er jo fryktelig kjekk da. Han er veldig sånn intens. Yep. Anyway. Ikke noe stor overraskelse, men vi har vært innom Superdrug. Forløpig har det blitt litt kjedelig innkjøpt her enda, men jeg har kjøpt meg en av sjampoen min. Dette er en sjampo jeg brukte hele tiden mens jeg bodde i Newcastle for noen år siden. Så jeg kjøper alltid 1 flaske når jeg er i London. Og så holder den da i et par måneder når jeg kommer hjem, for denne sjampoen her er veldig drøy. Men det er da Herbal Essence Moroccan My Shine, som er da en sånn veldig fuktighetsgivende sjampo som jeg er kjempeglad i. Pluss at det er litt kult at den er blå. Så en av de tingene jeg og Pia ikke tok med hjemmefra, fordi vi visste at vi mest sannsynligvis kom til å gå innom en Boots eller Superdrug i dag, var en sånn sminkefjerner-wipes-ting. Og det her er Micellar Cleansing Facial Wipes av Superdrug-merket. Kostet 1 pund eller noe sånt. 1 pund. Men i hvert fall, da har vi i hvert fall til å bruke mens vi er her. Hårklippa mi tok kvelden på flyet i dag, for den delte seg bare i 2, så jeg bare kjøpte meg en ny en på Boots. Det er bare en sånn stor, litt stor, brun klippe. Veldig greit å ha, så ikke jeg har strikk i håret hele tiden. Men når den andre hadde tenkt å dele seg da, sånn, han spratt i alle kanter når jeg hadde satt meg ned på fly, så da måtte jeg kjøpe ny. Så fant vi også noe vi syntes så veldig interessant ut, fordi Rimmel hadde kommet med en sånn gel,
hva heter det? Neglelakk. Jo, jo. Men, ja, en sånn gel collection av neglelakk. Skal vi se, vi kan se. Super gel ja. Fra Rimmel London. Ja. Så vi kjøpte da selvfølgelig topcoaten, som må med. Så kjøpte Pia seg den fargen her. En veldig rød, ja, en veldig rød farge, som heter Rock'n'Roll. Og så kjøpte jeg den her, som er en deep lilla farge, vil jeg si, og den heter Urban Purple. Så de her har vi veldig lyst til å prøve, fordi at vi skal begge to ta på oss neglelakk i dag. Så da kan det hende at vi tar også, i hvert fall kanskje i vloggen eller noe sånt, viser frem hvordan vi synes de her er. Mm-hmm. På boots nå så er det masse, og egentlig på Superdrago, så er det masse sånn der at hvis du bruker over en viss sum på et merke av sminke og sånn, så får du med et eller annet, får du en sånn gratis gave på kjøpet. Vi brukte over den grensa på Rimmel-produkter, så vi fikk med den toalettmappa her. Veldig fin og enkel toalettmappe. Vi fikk da en, det er en sånn liten sånn mappeting for å vise deg liksom, oh, hvordan du gjør øynebrynene dine. Og oppi der så lå det da en sånn Brow This Way fra Rimmel, som er en sånn duo-ting, hvor det er Brow Sculpting Kit. Jeg vil tro at det er en sånn voks-type ting, og så er det en sånn pudder. Er egentlig ikke noe jeg og Pia bruker, så vi får se litt hva vi gjør med den her, men i hvert fall veldig greit at de har sånne ting, for at for det første så frister det da å kjøpe mer bare for å få med den ekstra tingen, men veldig kjekt tilbud i hvert fall. Siste butikken vi var i var Evans. Der fant jeg meg et par med joggesko til 12 pund. Jeg må ha noen andre sko. Jeg har tatt med meg noen sko som er veldig varme og veldig tunge. Og så er jeg litt sliten i beina etter at jeg har jobbet så mye det siste, så jeg har hatt så vondt i beina i dag. Så jeg tenkte at da prøver vi litt lettere og tynnere sko, pluss at her er det så varmt at det gjør ingenting. Så fant jeg og Pia vår hver vår jakke, som vi syntes var veldig fin. Jeg kjøpte i en sånn lilla? Ja. Lilla. Mer lilla enn videre. Ja, så lilla jakke. Og jeg har en blå jakke. Yes. Og de var satt ned fra 20 pund til 15 pund, og virket veldig deilig. Så det er jo veldig kjekt. Yes. Det var det vi kjøpte første dagen i London. Vi kommer sikkert til å shoppe litt mer, så det kommer selvfølgelig flere innkjøpsvideoer. Tusen takk for at dere så på. Trykk like hvis dere liker denne videoen her. Husk å følge med på vloggene, og så snakkes vi i morgen. Ha det!